Navnet er Torbjørn Gryberg, og jeg jobber med Fort SMS. Min oppgave og min del er å reise litt rundt til de forskjellige skolene og mottak og prøve å få ungdommen aktivisert med et eller annet og se hva som er om de prøver på det. Det er noe nytt da. Og det er en veldig spennende måte å jobbe på. Prøve å få samordnet alle de frivillige organisasjonene til noe som er greit å forstå for de som bruker det. Det tror jeg er veldig viktig. At det er enkelt, greit og rett frem.